Tema for denne ukens plussord ekstrem forvandling. Extreme Makeover titelen på en amerikansk dokusåpe. Den handler om mennesker som ønsker å forandre utseendet sitt. Og når kirurger og sminkører, motedesigner og frisører har gjort sitt, så forskjellen mellom før og nå helt ekstrem. Amerikanerne gode på ansiktsløftning. Fariseerne på Jesu tid, de var veldig opptatt av å finpusse sin religiøse fasade. Og Nikodemus var en av dem. Han oppsøkte Jesus om natta og hadde nok regnet med å få bekreftet at han var god nok som han var. Derfor ble han mildt sagt overrasket da Jesus sa: «Sannelig, sannelig, jeg sier deg, den som ikke blir født på ny, kan ikke se Guds rike.» Jesus ikke opptatt av vår fasade. Han vil nyskape vårt indre. Det nesten ingen som liker larver. De jo hverken store eller skremmende, men mange synes de ekle og vemmelige når de kommer krypende. Sommerfugler derimot, de elsket av alle. De flyr på sine flolet og fargerike vinger, og den ene vakrere enn den andre. Men det skal mer til enn små justeringer for å gjøre larven til en sommerfugl. Den går igjennom en fullstendig forvandling, eller metamorfose som det heter på fagspråket. Det som om larven blir født på nytt. Det ikke moralske forbedringer eller religiøse justeringer som gjør syndere til Guds barn. Nei, den som i Kristus en ny skapning. Det gamle borte. Se, det nye blitt til. Den Gud som bryr seg om å gjøre larver til sommerfugler, elsker å gjøre oss syndere til nye skapninger. Religiøse ledere har til alle tider sortert syndere i små og store, avhengig av om deres synder blir kategorisert som fine eller grove. Og hvem som kommer verst ut og ligger dårligst an, det avhenger av tid og sted, kultur og religion. På Jesu tid var tollerne bunnfallet på den religiøse syndeskalaen. De samarbeidet med de romerske okkupasjonsmaktene og beriket seg på bekostning av sine egne. Tollere var syndere av verste sort. Selv om folk flest holdt seg for gode til å omgås slike, var Jesus venn med dem. Men fariseeren ser noe de skriftlærde murret og sa seg mellom: denne mannen tar imot syndere og spiser sammen med dem. Jesus lar seg hverken skremme eller imponere av folks rykte. Selv om ikke jeg kortvokst, så har jeg lang erfaring med å ikke nå opp. Og når jeg kommer til kort i forhold til egne idealer og andres forventninger, så har jeg en lei tendens til å kompensere på andre områder. Da blir min tilkortkommenhet ikke så synlig eller pinlig. Overtolleren Zacchaeus i Jeriko var liten av vekst. Derfor klatret han opp i et morbærtre for å få se Jesus. Og da Jesus kom dit, så han opp og sa til ham: Zacchaeus, skynd deg å komme ned, for i dag må jeg ta inn hos deg. Alle så ned på Zacchaeus, men Jesus så opp da han snakket til ham. Det gjorde inntrykk. Jesus kom ned, fordi at du og jeg ikke når opp. Det ikke til å unngå at det blir rotete når huset fullt av barn. Og hvis det ringte på døra når det var på sitt verste, så fikk vi panikk. Det helt stille nå, så kanskje de tror at vi ikke hjemme, sa vi til barna. Vi likte jo best planlagte besøk. Og jeg vet ikke hvordan tolleren Zacchaeus reagerte da Jesus overraskende sa at han ville være med han hjem. Han hadde jo hverken vasket eller ryddet, men siden Jesus visste hva han het og hvor han var, visste han helt sikkert alt det andre også. Og da fikk han skylde seg selv. Han skyndte seg da ned, tok imot ham med glede. Men alle som så det, murret og sa: han har tatt inn hos en syndig mann. Jesus tåler rot, og så vil han være med oss hjem.
Professor i medicin og multikunstner Jan Vincens Johansen en av Frelsesarméns støttespillere. Han har skrevet forordet i boka «Fylliker også folk» og sa i et intervju at rusmisbrukere egentlig bare har to sjanser for å bli frie. Enten finner de den store kjærligheten, eller så blir de skikkelig frelst. Overtaleren Zacchaeus utnyttet fattig og presset penger av folk. Han var foraktet av alle. Verken trusler eller krav kunne forandre han, men møte med Jesus. Det forvandlet alt. Herre, halvparten av alt jeg eier, gir jeg til de fattige. Og har jeg presset penger av noen, skal de få firedobbelt igjen. Da sa Jesus til ham, i dag frelse kommet til dette huset, for også han en Abrahams sønn. Det Jesu nærvær i vårt liv som utgjør den store forskjellen. Avslutningen av fortellingen om tolleren i Jeriko en oppsummering. For menneskesønnen kommet for å lete etter de bortkomne og berge dem. Forvandlingen Zacchaeus erfarte ikke et enkeltstående tilfelle. Det Jesus gjorde i Jeriko vil han gjøre alle steder. Og det Jesus gjorde for Zacchaeus vil han gjøre for alle mennesker. Evangeliet fortellingen om hva Jesus har kommet for å gjøre i hver enkelt av oss. Så i dag kan vi takke Jesus for ekstrem forvandling. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Og så ønsker jeg deg en veldig god søndag, og så håper jeg at vi ses igjen i morgen.